Hei på deg! Velkommen til en samling med videoer der jeg, Magnus Nord, skal vise deg forskjellige oppgavetyper som du kan gjøre i studentresponssystemet Mentimeter. Vi forkorter studentresponssystemer med SRS. I de kommende filmene så skal du få se en film per oppgave du ser her borte til høyre. Jeg kommer til å lage korte filmer som viser hvordan du kan lage forskjellige typer spørsmål og hva som er bruksområdet pedagogisk for de forskjellige spørsmålstypene. Så vil jeg også nevne før vi starter opp med å titte på de forskjellige oppgavetypene, er at Mentimeter kan både brukes synkront, som de aller fleste bruker med elever eller kursdeltagere i samtid, gjerne i et rom eller online, men du kan også bruke dette asynkront, det vil si på en måte at du kan gi det i hjemmelekse en del oppgaver til neste gang vi møtes i forhold til bruk av Mentimeter. Det krever at du bruker en viss spesiell type spørsmål som vi skal komme tilbake til en film senere. Merk at i disse filmene så har jeg betalingsversjonen av Mentimeter. Da har du mye større muligheter enn du har i gratisversjonen. I gratisversjonen der kan du maksimalt bruke to slides. Det kan du godt bruke hvis du skal bruke det til å stille enkeltspørsmål eller lage en ordsky eller hva det skal være for noe. Det fungerer alldeles utmerket. Men det er ikke noe tvil, synes jeg, at det er tidsbesparende på undervisningen din at du kan bruke og ha spørsmålene gående under hele forelesningen. Typ Kahoot, som mange bruker, er jo en sånn happening i starten av gjerne en undervisningsøkt og av og til i slutten. Men det tar 2 minutter å komme i gang med dette her. Det du kan gjøre i Mentimeter, det er at du kan ha dette gående og hele tiden komme innom med drypp med spørsmål for å aktivere kursdeltagerne i ditt foredrag.